dette skal vi sammen I neste time sette opp en fremdriftsplan for og disponering av resten av kurset, hvordan vi skal disponere resten av tiden, og der kan dere være med og bestemme. Og jeg har lagt ut på Facebook, hvis dere går der, det som mitt forslag. Og det kan dere tenke litt på I denne timen her og I pausa. For neste time igjen så skal vi diskutere dette der og sammen legge en plan og disposisjon for hvordan vi da skal disponere de resterende timene. Jeg har et forslag som dere kan tenke på, og det står på Facebook-siden vår. Men det kan dere være med å justere hvis dere vil. Men før vi gjør det, og før vi snakker om for så vidt eksamen og forberedelser til den, så skal vi nå bli ferdig med pensum og gjøre regresjonsanalyse ferdig. Og da vil jeg at vi skal slå opp på side 291 I kompendiet. Så hvis alle slår opp der, setning side 291 I kompendiet, der skal jeg skrive opp minste kvadraters lineære regresjonslinje, den læresetningen som oppsummerer alt. Men før det så har jeg lyst til å spørre spørsmålet, som kanskje også relevant I forhold til øving 7. Hva regresjonsanalyse? En setning. Hva regresjonsanalyse? Finne. Ja, best mulig linje, ja. Ja. Ja, når vi har gitt X, så skal vi finne Y. Det synes jeg var et godt forslag. Hvis vi slår opp da på første sida på kapittel 11, som på side 280 blank, kan vi se på det litt sammen faktisk. Hvis vi slår opp på side 280 blank, så ser vi den første linjen her nå. Det teori og metode for å analysere og utnytte samvariasjon mellom variable. Utnytte samvariasjon. Så den første linjen her synes jeg et godt svar på spørsmålet, hva regresjonsanalyse? Og hvis vi sier det generelt da, eller hvis vi sier også hva lineær regresjonsanalyse, så har jeg vel sagt teori og metoder for å analysere og utnytte lineær samvariasjon mellom variable, for eksempel x og y. Men her det et men. Det flere typer regresjonsanalyse. Så det der for så vidt en relativt generell definisjon, for det at vi sier heller ikke at vi bare har to variabler. Mellom variabler står det, og så står det ikke noe om x og y. Det kunne vært x, y, z. Tre variabler for eksempel, eller flere. Og det behøver ikke være lineær regresjonsanalyse. Det kan være, hva kan det være da hvis det ikke lineær, for eksempel? Kvadratisk regresjonsanalyse kan det være. Altså såkalt ikke-linjær regresjonsanalyse. Det vi derimot skal konsentrere oss om utelukkende I vårt fag, linjær, rett linje regresjonsanalyse. Men hvis vi ser på definisjonen, så den her relativt generell, og hvis de spør spørsmålet, hva regresjonsanalyse? Og ikke bruke ordet linjær, bare spør hva regresjonsanalyse, spørsmålstegn. Da har jeg vel sagt teori og metode for å analysere og utnytte samvariasjon. Ikke si noe om linjær. Utnytte samvariasjon mellom variable. Og når jeg sier her mellom variable, så sier heller ikke mellom variable x og y. For da begrenser vi oss til bare en, hva skal jeg si, todimensjonal regresjonsanalyse som bare sier noe om to variabler, x og y. Men det kan være flere variabler som viser en sammenheng og samsvar mellom hverandre. Og det kunne ha vært et tema, men det ikke tema I vårt kurs.
Men hvis spørsmålet hva lineær regresjonsanalyse? Da har jeg villet skrive teori og metode for å analysere og utnytte lineær samvariasjon, pam, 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 pam. Så hvis vi spør et annet spørsmål, nemlig hva formålet med regresjonsanalyse? Så kan vi bare se på setningen under, og det konstruere modeller for å anslå verdien, altså predikere om du vil, at en variabel y ved hjelp av informasjon av en annen variabel x. Og her har jeg vært litt mer spesifikt da. La oss se på det eksempelet som vi diskuterte i øving 7, som dreide seg om areal, pris og areal. Der var businessen at hvis vi nå har et gitt areal, vi ønsker å se på en leilighet på, la oss si, 100 kvadrat, hva vil den regresjonsanalyse predikere, forutsi, anslå at prisen da vil være når vi ser på en 100 kvadrats leilighet? Så da vil den predikere, anslå, estimere, gitt at vi har bestemt oss for å kjøpe en leilighet på 100 kvadrat blank. Og det på en måte det vi vet. Det ikke noe usikkerhet rundt det. En leilighet 100 kvadrat, eller så det ikke. Så vi vet x-en, eller 100, hva da y-en, altså prisen? Så prisen, den litt usikkerhet forbundet med. Så det litt prediksjon av prisen, og det kan være litt usikkerhet. Og da kan vi neste spørsmål, hvor god den linja vi har da, som beste linje, beste rette linje når vi ser på lineær regresjonsanalyse, hvor god eller hvor dårlig den linja? Hvilke størrelse har vi da for å si noe om hvor god eller dårlig den rette linja predikerer prisen på leiligheten? Hva kalles den størrelsen som et mål på hvor god linja er? Er det andre, ja? Som også har navnet? Styrke, ja, men jeg ville sagt mer enn som så. Styrken av samvariasjon, ja, eller forklaringsstyrke. Også kalt forklaringsgrad. Jeg skal repetere det nå, men jeg vil starte fra begynnelsen litt og repetere faktisk. Så det et instrument vi har, en størrelse vi har, for å kunne si hvor god eller hvor dårlig den regresjonslinja vår, og hvor god eller hvor dårlig predikerer den, i dette tilfellet prisen på leiligheten. På side 291. Hva står dette her for, tror dere? Obs. Dette her et sett med observasjoner, også kalt datasett. Når vi har et datasett, et sett med observasjoner, typisk gitt i tabell, men ikke nødvendigvis være det, men vi har et sett med observasjoner, men det begrenset med observasjoner, så kan vi lage en regresjonslinje, en lineær sådan, som bestemt av denne linja. Hva det som ligger behind the scenes bak denne linja? Hva det som bestemmer alfa hatt og beta hatt? Hva det vi har gjort da i bakgrunn for å komme frem til denne? Kanskje jeg skal skrive det først da. Hvor den alfaen her, eller vi starter med betaen først. Denne sxy, sx i andre,
alfa-hatt og beta-hatt er lik y bar minus beta-hatt gange x bar. Der alfa og beta-hatt er gitt ved det der. Men da har jeg lyst til å spørre spørsmålet igjen. Hvor får jeg disse uttrykkene herfra? Hva er det som bestemmer alfa-hatt og beta-hatt? Ikke i detalj, men hva i prinsipp? Hvordan kommer de frem til dette her i prinsipp? Hva er det som bestemmer den linjen her? Med andre ord, hva er det som bestemmer alfa-hatt og beta-hatt som gjør at vi lander på dette her? Vi? Deriverer, ja. Og hva er det vi deriverer? Og hvorfor deriverer vi? Ja, gå fra A til alfa til B til B til beta, det er helt riktig. Men hva er det som bestemmer det? Hva er det som er betingelsen liksom fra... som gjør at vi startpunktet, betingelsen som gjør at vi kommer dit. Riktig. Det stemmer, for da vil jeg altså si også, her, nå er det her læresetningen ferdig, og da skriver jeg bare en firkant her. Og da bare skriver her definisjon, at SSE er per definisjon summe IT 1 til n av yi minus yi hatt kvadrert hvor yi hatt er lik a pluss b gange xi. Så gi en firkant der, for det er slutten av definisjonen. Og da har jeg lyst til å igjen spørre spørsmålet. Svar på spørsmålet. Hvor kommer den ligningen her fra? Hvor kommer alfa-hatt og beta-hatt fra? Og når dere skal gi meg et svar, så vil jeg at dere skal bruke denne definisjonen. Hva har denne definisjonen med alfa og beta å gjøre? Se også på figuren. Hva er det vi ønsker? Hva er det vi mener med passer best? Hva det betyr matematisk, passer best? Minst mulig error, ja. Det er minst mulig error, og det betyr at så er det blåe lengden her er minst mulig. Passer best. Det betyr at SSE med erroren, sum square error, er lik sum square error min. Altså den som gir minst error her nå. Vi ser det bare med blåte øye her, at avstanden her, den blåe avstanden her, er mye mindre enn den blåe avstanden her. Så her er det, det vi kan skrive her, hvis dere går inn på den linja, så skriver dere på denne figuren, så skriver dere stor SSE. Skriver dere det på den figuren her. Alle tar opp det på side 289, og skriver stor SSE på denne. På side 289. Hva skal vi skrive på den andre her da, på denne figuren? Minst mulig, ja. Minst SSE. Altså det jeg kaller SSE min. Minst mulig, ja. Da er erroren feilen minst mulig.
Og det det vi mener passer best, at R-ordene er minst mulig, at det best passform. Hvilke matematiske betingelser er det som bestemmer minimum av en funksjon? En derivert, ja. For hva er det som gjør at dette punktet her, som opplagt er bunnpunktet, skilles ut fra alle andre punkt I dette A-B-rommet? Det null, ja. Og hva det som null? Stigningstallet, ja. Hvilket stigningstall null? Både til A og B. Så når vi en tredimensjonal graf, så det to deriverte I to forskjellige retninger, som begge to må være null samtidig. Og disse betingelsene, hvor mange ligninger det vi har her? Vi har to. Og hvor mange ukjente har vi? Hvis vi skal finne A og B, hvor mange ukjente har vi? A og B, altså to. Vi har to ligninger, deriverte I to retninger. Og vi ønsker å finne De to parametrene der, A og B. Og når vi har to ligninger og to ukjente, da vet vi fra matematikken at da det entydig bestemt. Da kan vi eksplisitt finne A og B. Når det like mange ligninger som ukjente, da går det akkurat opp. Og da det litt algebra, da litt summing av summasjonstegn og indeksbytte og litt manipulasjon. Og det litt matematikk, så det skal vi hoppe over. Og når vi gjør det, regner litt her, jeg venter fire linjer. Hvor ender vi opp da? Da finner vi den spesielle A-en og den spesielle B-en. Så la oss si her da, bare for å... La oss si at A lik 1, 2, 3 her da. Sånn. Og så en tilsvarende... Ja, det litt vanskelig å tegne. Vi greier ikke helt da. Og si at den her minus 1, minus 2 da. Så det at A'en her lik 3, og B'en lik minus 2. Så ok, la oss gi den spesielle A'en og den spesielle B'en et eget navn. For her også en A, og her A'en tippa I 5. Og så tippa jeg at A'en her ja, minus 6, et eller annet sånt. Minus 6, og den her kanskje 5. Ja, det et godt spørsmål. Det ikke minus, egentlig. Det litt vanskelig å tegne tredimensjonalt, så han jo sikkert her et sted. Det kommer han på... Jeg greier ikke å tegne ut av tavla. Han skal sikkert være her, cirka den der skolen vår. Så vi kan bare si et tall, at det bare... For her har du 1, 2, 3, 4, 5. Men det bare et tall. Og det det punktet der. Altså, på det punktet der, så det en viss verdi av A, la oss si 5. Og på det punktet der, så en viss verdi av B, la oss si 6. Men det punktet der skilles ikke ut fra alle andre punkt. Det her det en viss stigning. Og det punkt som høyere, og det punkt som lavere. Men det punktet der, derimot, det det absolutte bunnpunktet her I verden, I denne sammenhengen I hvert fall.
Og det spesielle bunnpunktet vil skilles ut fra alle andre, og det vil vi gi et eget navn. Alfa-hatt og beta-hatt. Det de spesielle A og spesielle B som gjør at minst error. Erroren er minst mulig. Og erroren er minst mulig, den er bestemt av betingelsene at den størrelsen her, som et mål på hvor mye error vi har, liten error eller stor error, vi ønsker at error, altså feilmargin, skal være minst mulig. Og når feilmargin, altså disse blå linjene her, er minst mulig, det det vi mener med passer best. Og når vi har her to ligninger og to ukjente A og B, så er det litt regning, og så kommer vi at B-en er gitt ved det der, som vi kaller B-hatt, og A-en er gitt ved det uttrykket der, som vi kaller alfa-hatt. Om dere vil, så kan dere tegne en pil på så hattene, for enhver hatt er ofte assosiert med estimat. Så dette her er det beste estimatet. Og for så vidt også der. Og da spør jeg spørsmålet, den her er det hatt på. Y-en er det hatt på. Hvorfor er det ikke en hatt på X-en? Den variabel, ja. Og den variabelen vet vi, for det som er regresjonsanalyse, det er da at gitt at vi vet å bestemme oss for en x, for eksempel at vi bestemmes for å se på en leilighet på 100 kvadrat. Det kan vi bestemme, det er noe vi vet. Men vi ønsker å forutse hvor mye får vi for leiligheten om vi selger henne. Hva blir hun solgt for? Og da kan vi bruke det her som estimat for å finne prisen, og dette er et estimat. Selv om leiligheten er 100 kvadrat, det er ikke noe estimat, det er et faktum. Så det her er en variabel, akkurat sånn som du sier, og vi bestemmer oss for å se på en leilighet på 100 kvadrat. Men spørsmålet er da, hva blir den estimerte prisen vi får for leiligheten dersom vi selger henne? Jo, den estimerte prisen blir ifølge den her da, y-hatt. Så y-hatt er et estimat. Mens dette er en variabel, eller et faktum, om du vil. Det vil bestemmes for å se på. La oss se på den formålsspørsmålet som vi spurte. Konstruere modeller som kan brukes til å anslå verdien, forutså, om du vil, en variabel y, ved hjelp av informasjon om en annen variabel x. Altså det y-en her, så kan du gjerne skrive det på side 280, det y-en vi skal anslå. Så hvis vi gjør sånn da, ja, jeg prøver å skrive her, y her nå, så går det på side 280. Y, anslå. Og så skriver jeg her, vet x. Vet x-en. Det er det regresjonsanalyse er. Konstruere en modell. Dette er modellen vår. En linjær modell som sier at vi ønsker å anslå, predikere, estimere y-en for en gitt verdi av x. Og dette er den beste kvadratiske prediksjonen vi kan gjøre. Beste linjære prediksjonen vi kan gjøre. Dette er den beste prediksjonen. For det er den beste A-en og den beste B-en som passer best. Det er et godt spørsmål. Du spurte om denne kan bli null. Ja. Ja, og svaret på det er ja. SSC kan bli null.
Hvorfor kan den her bli null, og hva betyr det geometrisk sett? Er det noen som har lyst til å svare på det spørsmålet? Og spørsmålet er som sagt, kan SAC bli lik null? Og hvis det kan bli lik null, hva betyr det rent geometrisk at SAC er lik null? Helt rett. Ja, det helt rett. Det skal jeg skrive ned, det hun sa der nå, for det var så riktig at det er verdt å skrive ned. Og skal jeg ta og viske ut det her, er det greit? Så vi får litt av det plass. Kan SAC, veldig godt spørsmål, være lik null? Ja, er svaret. Og hvis SAC er lik null, så betyr det at da må yi minus yi hatt være lik null. Med andre ord, hvis vi flytter i hatten på andre siden, så får vi et yi og y-hatt. Er det samme? Men yi, hva er det for noe? Det er observasjoner. Og det skal være lik yi-hatt. Og hva er yi-hatt? Det er estimat. Så da må alle observasjoner og alle estimater være like. Og hva betyr det geometrisk sett? Jo, at prikkene ligger på linja. Observasjon og regresjonslinje er overlappende. Eller er like om du vil. Observasjoner og regresjonslinje overlapper. De er like. Veldig godt spørsmål og veldig godt svar. Dere gir meg gode ideer. Skal vi se på et eksempel, og det så vi litt på forrige gang, gjorde vi ikke det? Jeg har lyst til å se på det en gang til, fordi at det her var det, hvis du går på side 292, det var et eksempel med lastebiler som sto og ventet på å bli ekspedert, og med ekspedert så mente jeg å bli tømt. At innholdet i traileren blir tømt. Og der hadde vi en tabell. Og ut fra en tabell, da er vi, og vi skal regne ut, vi fikk beskjed om å regne ut gjennomsnittet. Korrelasjon SXY, variansen, den empiriske sådanne. Så da er vi rett tilbake igjen i kapittel 1. Eksempel, side 292. Vi fikk en tabell, og den tabellen den ser sånn ut, som det her. Og da er vi som sagt rett tilbake til kapittel 1, der x er antall vogntog og y er antall ventetid. Og vi skal regne ut x bar. Husker dere formelen på den? Gjennomsnitt. Det håper dere husker. 9,2 når vi regner det her. Og så det mye som skjer mellom her da. Y bar. Det mye som skjer mellom. Og det kan dere gjøre selv. Og vi skal finne ut variansen, den empiriske.
Så dersom x hadde vært en stokastisk variabel, hva da er variansen, hvilken notasjon har vi på variansen da? Nei, det er forventning. E av x er forventning av en stokastisk variabel. Var av x, ja, er variansen. Men når det er empirisk, når det bare er observasjoner, da er det sx i andre. To strek. Og så har vi også SXY, som var lik prikk. Det er en del ting som foregår her. 90,8. Skal vi finne regresjonslinjer til sakarene her? Eller til assosiert ved disse observasjonene, og vi kan nesten tegne det inn for hånd. Vi har en anelse hvor den går hen. Den går selvfølgelig ikke her. Den går selvfølgelig ikke her. Og den går noe omtrent midt mellom her et sted, skjønner vi. Reglinje. Starter vi med beta-hat. Er det noen som husker den i hodet, hva den var? Uttrykket for beta-hat. Er det noen som har det i hodet? Det er helt rett. SXY delt på SX i andre. Og det blir da enkelt. SXY er 90,8. Og det her, SXY i andre, er 94,6. Og det er Kalkis arbeid, og det blir 0,96. Så kan jeg regne ut alfa-hat. Og hva er dere som husker alfa-hat i hodet? Uttrykket for det? Y-bar, ja. Bra. Minus beta-hat, ja. Gange x-bar. Det er helt rett. Skal være beta-hat der, ja. Er det en feil i kompendiet? Ok, da kan vi rette på... Ja, der skal det stå en hatt, ja. Det var bra du sa. Flott, da kan vi rette det på side 200 og... Hva er det? 293, ligning 1129 bjørnar. Så 1129 bjørnar, der skal det være en hatt her. Bra. Takk. Og hva er y-bar? Det er bare snittet, og det er 9,4 minus beta-hat, som vi nå nettopp har regnet ut, 0,96 gange y-bar, som er 9,2. Så setter vi det inn og får 0,57. Reglinje blir da, og da vil jeg at dere skal skrive opp formelen først. Og er dere som husker formelen for regresjonslinje? Ja, jeg tror det var rett, men du hørte ikke. Ja, jeg tar rett skrevet. I hatt, ja. For dette er jo et estimat. Og det var lik alfa-hatt. Minus og pluss, ja, bra. Beta hat gange ok, og da setter vi inn for alfa. Det er 0,57 pluss beta er 0,96 x.
Legg merke til en ting. Legg merke til en ting. Der har vi minus. Stemmer det? Men så der har vi pluss. Der, for å finne alfa-hatt, så står det x bar når vi skal finne hatten. Her er det bare x. Legg merke til det. Det betyr, for å finne alfa-hatt, da trenger vi x bar. Den vi regnet ut helt i børjan. Så bare for å finne koeffisientene, så trenger vi snittet. Men når vi først har funnet koeffisientene og skal skrive opp den ekte regresjonslinja, da er det her bare en x, for da ikke snitter vi på jakt etter. Hvis det er en leilighet på 100 kvadrat vi ønsker å estimere prisen på, altså 100 kvadrat er ikke nødvendigvis snittprisen til leilighetene i en by. Nei, snittarealet er i leiligheten i en by. Det er den leiligheten på 100 kvadrat vi ønsker å finne et prisestimat på. Så det har ikke noe med snittet å gjøre. Så denne har ikke noe med snittet å gjøre. Men når vi skal finne den koeffisienten der, da trenger vi snittet. Så legg merke til det at selve regresjonslinja, den ser ganske lik ut denne ligningen for koeffisienten, men ikke la dere lure. De ser like ut, men de er forskjellige på to punkt. Det ene er fortegnet, og det andre er at der er det bar, og der er det ikke bar. Altså der er det gjennomsnitt, og her er det bare en vanlig variabel. Og da kan vi tegne linja. Og da, når vi tegner en linje der, 0,57 pluss 0,96x, så ser den sånn ut som dette. Og vi ser at det ganske, passer ganske godt. Og det vi skal ta da, som passer best, vi ser jo nesten med blotte øyne at dette passer ganske bra, og det passer faktisk også best i en viss forstand, i SSE-forstand, så passer den her best. Ok, i neste time så skal jeg vise dere et bra Excel-program. Og det er nok noe av det siste vi gjør i det kurset her, sånn undervisningsmessig. Så da tar vi oss en liten pause.